So as I mentioned, we have 11 Presthus songs, some of the mange av dem i dag store stjerner i verden, i musikkverden. Og for eksempel en av dem først konsertmeister i Bergen Filharmonisk. Så og den gutten var her i 1996. Aja Jenter, som jeg husker var med konserter i Ostereide kirke, professor i Hamburg konservatoriet. Så jeg veldig stolt at det ga fantastisk resultat. Og disse to som skal bli i dag, det også som vokste opp fra den ordning. Vi skal høre to unge damer i dag. Tina Presthus og Polina Kulikova. Tina Presthus, jeg tror at Tina begynte egentlig å spille violin på grunn av unge talenter. Og grunn til oppvokst når disse ungene kom til Norge. I familie Presthus var bare pianister. Men plutselig det var noen opprørt, så jeg forstår. Og som toåring, hun begynte å lage fra kleshenger noe som ser ut som violin. Og prøvde noen å vise hva som spela. Vi ventet, tenkte at kanskje det forsvinner. Fire år gammel, det gikk forsvant, og vi var nødt til å jobbe først helt liten jul. Og så det begynte. Problemet. Ikke så lett å finne god lærer, og Tina bor på Stort med vanlig musikkskole, så det var ikke så lett at den talent blomstret, gratis blomstret. Og 16 år gammel, Tina flyttet til Wien, hvor hun studerer i Josef Haydn-konservatorium, hos veldig kjent og god pedagog Anna Kandinsky. Så nå det egentlig et fantastisk musikkmiljø rundt, og skikkelig god utvikling som faglig. Vi skal høre i dag. Først, det skal bli Mozart, Concerto i G-dur. Og i det tre sats, så det skal høre i tre sats. Og en liten notat, osteriske musikere, de tenker at de absolutt profi i forståelse hva Mozart. Så det kan bli forskjellige interpretasjoner av musikk. Vi russiske kanskje har litt annerledes syn på det. Kanskje litt mer romantisk, eller kanskje litt mer sentimental. Men østerriske, de er litt mer klassiske. Så vi skal høre i dag østerrisk interpretasjon. Og nå tar vi imot Tina Presthus og Polina Kulikova. Mm-hmm.